Dra inn maga. Vi skal ha overslåsen. Du er første glasset hele veien her nå, skal vi se. Det er ikke første glasset. Nei, det var det første glasset, ja. Jaha, første glasset, første glasset. Skal vi se her, Elia. Det her, her var det koselig, du. Ja, det er det beste vi har. Vet du sånn på en slump hvem som jeg kommer til å bo sammen med her? Det er uvisst, men det godt er at de får dette helt alene, altså. Og de får det kjært, ja. Og de får dette her helt alene? Er det sikkert, altså? Nå kan de velge over eller underkøy. Velge mellom over og underkøy? Ja, hvem av dem kommer først til Stockholm, da? Det var ikke dumt, det har vi ikke hørt før. Jeg skal på lagermessen, nemlig, så at vi har litt grann å holde på med. Det er jo foran toget begge to. Ja, det kan jeg godt si. Den ene er nemlig ikke boket. Nei, det er ordentlig for meg. Men det altså, da tror jeg at da begynner jeg. Da begynner jeg i underkøya. Og så når vi kommer til Karlstad, så kommer du inn og så vekker meg, så går jeg over og griser deg litt her oppe. Da får du liksom mer for pengene, vet du. Ja. Så var det billetten da, kanskje, eller? Ja da, så var det billetten. Nå skal vi finne billetter her. Det er så mye billetter og støy, vet du, som er fint. Jeg reiser nemlig i første gang. Ja, det ser du ungene. Ja, jeg skulle tro det. Her har du billetten. Ikke røk, da er jeg sammen med røyker og greier. Skal bare se her, person. Ja, vi får være litt forsiktige da, vet du, med sengetøy og sånn. Ja da. De skal regne. Jeg har dusja, jeg. Altså, jeg helt ærlig blir ikke noe grisende sånn. Ja, ja. Men som sagt, de kan regne med at det blir ledige her, for den er da ikke bukket, den røkste. At den ikke er? Bukket. Bukt. Bukt. Det er engelsk, det betyr at den da ikke er bestilt, nærmest. Så du er engelsk, du, altså? Nei, jeg er ikke engelsk. Hva? Er ikke du engelsk? Det er statsbanen, det er Norges statsbanen. De har delt serviceuttrykk. Norwegian State Banes. Norges statsbanen. Akkurat, ja, men er det du som snakker sånn i høytal og greier, som sier sånn som har bytt med på tog nå, vet du? Vi ønsker deg velkommen ombord i dette tog som går fra Oslo til Stockholm. Vi er nå i en høyde av 80 centimeter over banen. Nei, det sier vi ikke. Hæ? Vi sier for eksempel at vi er 250 meter over havet, det er da på sommeren, over Dovre. Det er ikke over havet når vi er på Dovre? Jo, Dovre er jo over havet. Så du sier jo at, ja, akkurat det er sånn, men hva, du har gått kurs nå, altså? Kurs, ja. Sånn, English for Iron Banners. Det er jernbanekurs i engelsk. Jernbanekurs i engelsk? Servicekurs, ja. Hva vil du lære? Og så sier sånn, skadung, skadung, hva heter det på engelsk? Skadung, kardung, kardung. Nei, men det er du også, ja, akkurat nå skjønner jeg, det er du som snakker på engelsk og sånn i høytaleren. Ja, ja. Hva kommer du til å si da i morgen til når vi kommer til Stockholm? Hva sier du da du? På engelsk? Ta det bare, si det nå. Da sier jeg, we'll be in Stockholm in 5 minutes, ja? And you find the station, the platform on your right side. Thank you. Thank you for your question. Thank you. Sier du det? Thank you. Hva sier du når du kommer tilbake til Oslo? Da sier vi det samme. Men da Oslo. Bare bytter du det opp, altså? Ja, det må vi gjøre, da. Men så, altså, når du kommer til å si at plattformen er på den siden der, så sier du det samme når du kommer til Oslo, da blir jo plattformen på andre siden, da. Det er ikke noe rart, det er mye, mye tilfellige hendelser. Folk går da, så hører de engelskmenn og greier, går rett ut i snøfanna i stedet du har kommet inn på. Det er godt vann, vet du. Det skal jeg få undersøkt. Ja, det der ville jeg tatt på hvis det var deg, altså. Men det er veldig interessant, det der med å reise toget. Jeg tenkte, det er litt av en opplevelse å tenke på. Jeg blir litt sånn opppisset. Altså, jeg får liksom i kroppen, altså, jeg hører på den der kardum, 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 ikke sant? Og så den der togfløyta som liksom, Og så spesielt, når jeg tenker på det, at da blir jeg veldig oppe i sånn, toget som går inn i tunneller, vet du, ut av tunneller, inn og ut av tunneller, hele det, det er veldig sterkt det der, vet du, så liksom. Ønsker du riktig god reise? Ja, akkurat. Fredelig god natt. Ja, si det på engelsk, da. God natt, da. Good night, sweetheart. Du, forresten, du, hvordan er det med? Det skal jeg ha at mora spurte om det. Sånn,
Hvordan det med damer på her I kveld nå på toget? Det ordinære, skikkelige reisende med vårt tog. Skikkelige? Det jeg spør om det damer, det et slags mannstog dette her? Ja. Det altså for eksempel da bestemødre, tanter. Nei, det det ikke sånn, det ikke Orientekspressen, altså jeg skjønner godt det, men det må være noen damer og sånn. Altså jeg tenker, jeg reiser første klasse, vet du, blant direktørene og disponentene, ikke sant? Ta hva det da vil du gjerne ha damer som passer til min type, altså litt mer sånn med solbriller og skinnkåp og sminka og sånn, vet du. Jeg bare lurer på om det var noen sånne greier. Du vet sånn som gjorde på Orientekspressen, det husker jeg jo da sa han sånn, så ga han en sånn frangseddel, vet du, så sa han sånn, ta, nå den her på Orientekspressen, skippa det, får det først, får det bedre, ja. Altså betyr, han sier, du har ikke gått franskurs. Han sier altså, det noen damer ombord, monsieur? Kommandant Allevo. Femme extraordinaire. Det er en dame. Det hjelper, det, ja. Siden jeg ikke ser, det en mer pen dame. Ung, sånn. Ung. Ja. Svensk. Svensk dame? Hun like I nærheten. Nei, og her svensk, her. Siden av. Dame siden av. Kan jeg bare gå inn der liksom og si at... Hur mår ni, frøkan? Vi kan jo prøve, men hun reiser sammen med sin svigmor. God reise. Siden jeg nevner det med dame, jeg må si, det har jo hendt et eller annet på statsbanen. Det var for eksempel en kollega som kom på toget her. Ja. Han skulle da sjekke om alle hadde løst billetter. Ja. Og da var det bare unge par over hele første klasse. Og da gikk han inn I hver eneste kupé og ropte, har alle løst? Ja, altså, at man hadde løst billett. Nakne damer. Ja. Så kom inn, altså. Så var det en annen gang, da hentet det at det sånn dame som går og sjekker kaffe I kupéene, ja. Og så ble hun syk, så skulle hennes mann komme og sjekke kaffe, og han fikk beskjed om å være litt diskret. Sånn at hvis det var for eksempel en dame som var ukledd, eller halvpåkledd, eller avkledd. Ja. Når han kom med kaffen, så skulle han si, unnskyld, min herre. Ja. Så kommer han inn til et brudepar. Ja. Og så sier han, ja. Ja. Det noen av herrene som ønsker fløte I kaffen? Ja. Ja. Og hva svarte de da? Jeg kan flere. Ja, det ordentlig, altså, jeg har ikke... Jeg var I statene, over I statene hentet det, nemlig. Det var, der hender det, private tog. Det hender at det mann og dame som har samme kupé, som ikke kjenner hverandre. Ja, det var greit. Ja, det var ikke dumt. Det var fint. Så det da at de har begge lagt seg hver sin køy, og så sier hun til ham, de kunne ikke tenke, jeg må hente den, det ullteppet som der bort på hyllen. Den var fint, den var fint. Og så sier han, skal vi leke at jeg gift, sier han. Ja, sier hun gjerne, og da sier han, så gå og hente skjær. Vil du høre noe flere? Det hadde hun lyst, altså hun. Nei, det var for et billett. Det var det da. Nei, du, jeg har ikke... Jeg skal ha nemlig inn I spisevogna bortover. Flere? Nei, ikke flere nå! Nei, du tar ikke flere! Hvis du vil høre flere, så bare heng ut den! Det kan masse! Ja, gutt min, så du på reise til det store utlandet. Nå lurer jeg. Jeg skal gå over og liksom... sjekke beite. Damer. Nei, jeg skal gå over og sjekke beite I spisevogna, jeg vet. Det har jeg sett på film hit. Altså alle som reiser første klasse.
samt på Orientekspressen. Alle direktører og forretningsmenn og greier som reiste første klasse, dem skiftet før middag. Unnskyld, dette her første klasses spisevogn? Ja, visst. Det det, ja. Så vi titta og så. Dette à la carte. À la carte, ja. Just det, ja. Du, der står det altså det der, det står her forskjellig, det står kaffe med påfylling, det med sprit og en liten gang? Nei, det dessverre ikke, det kaffe med påtår. For da hadde jeg tatt tre av den altså. Så. Ja, det går bra å ta tre. Så. Ferdig med det, jeg skal bare se over beite, jeg skjønner. Her nemlig skal på lager 76. Ja, det samme pris, ja. Samme pris, ja, akkurat. Bøker jeg ser, kan lese, vet du, det står priser og greier her. Du, det, det noe gresk der, retten der? Gres. Gresk som står her. Det sånn grekisk. Nei, nei. Det står kjøttbullar med potatismos. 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 Skal det vara det? Det fort gjort. Skal vi ta det? Nei da, vi tar, jeg har ikke de greske klærne med meg, så jeg kan ikke. Men jeg skal ta en sånn, du smør, smørgåsar från 365. Da tar jeg en sånn smørgås från, ja. Altså det menas priset 365 smørgåsar från priset. Så har vi olika pålägg, vi har ost, leverpastej och medvurst och guancovis och skinka och räkor. Ja, då tar jag allt det på. På en? Det är en sån, är det en sån från alltså? Nej nej nej, alltså det är olika, olika pålägg på olika smörgåsar. Ja, då tar en sån då. Och så ska vi ta skulle det vara det, så ska vi ta lite franska viner, tänker jag. Här står det, den där ser god ut. Vagnervin, Vagnervin. Ja, Vagnens vin. Det är Vagnens vin, vi är på tåg, vi kan inte säga husets vin, det är, ja. Vi kallar det Vagnens vin. Då lurer jag på, jag ska heller pröva den där... Men det är gott. Det ska pröva den där... Ta en öl i steden, ja. Då tar den där... Öl klass 3 exceptionell. Ja, det är export. Stark öl. Nej, jag bara sa på franska, så bara för att få det. Så, du, nej, vet du vad vi gör? Vi tar följande. Vi tar en sån stark öl, export. Ja. 8,95 och så ska jag ta till det ska jag ta en halv flaska portvin. Ingen mat. Mycket mat har vi. Ja, alltså ingen varmrätt, ingen smörgåsar. Tack, jag kör inte mer till mig. Portvin och starköl. Bara en portvin och starköl. Och så ska jag komma ut och se över lagerupplägget ditt. Jag har klickat mycket på det där lagerupplägget, så där har jag fler idéer. Visst du till exempel då kan ta ut allt du har av såna forskjellige grejer som har med lager att göra. Så som för exempel du kan ta ut allt besticket, så ska jag ordna upp så du får ett bra lagerupplägg på köket, så blir det mycket lättare. Jag hade en broschyr där, ska du sätta upp en sån ny typ paller som vi har, som vi kommer på lagermässan i Stockholm. Jag ska åka till Stockholm igen på lagermässan. Där har jag upplägget, den var där. Och så har jag lagt den ut morgens. Och den Är det ledigt här? Om det är ledigt där? Ja, om jag kan sitta här. Alltså, egentligen så reiser jag sammen med Lill Lindfors. Men att du är lite upptatt ute, så du kan sitta där så länge ja. Visst om de vill, så är det bara att vara så god och ta plats. Går färden till Stockholm? Samma är det. Goda gamla Stockholm. Det har varit mycket där gitt. Sett gamla staden. Götaplatsen. Eva. Viklund. Eva Viklund, ja. Så du är ute på en liten hoppsatur? Nej, alltså. Nej, kommer du från och har du? Ja, jag Geilo. Jag var på semester. Full fart och håll igång.
pärle i taket och säsongen har inte börjat. På Elo. Nej. Det var underligt det. Jag trodde inte att en dame av deras kapacitet, nej kaliber, att det var liksom helt säsongavhängig alltså på en måte. Svärmor med. Svärmor, svigmor. Ja, det är det. Så vet du, där jag reste en gång med modern ner till Kanarieöarna. Det är det värsta jag har varit. Reiste du med svigmor då? Hoho. Är det du, alltså reiste du första klassen? Ja. Det är jag också, lager 76. Så det är där då är det, då vet jag att det är en skevnens rådvillhet och då bor du i kahytten med sidan av mig alltså i sån lugar ja. I sån där kupé. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, det visste inte du det? Jo, det visste jag. För jag hörde när du pratade med konduktören. Jag tyckte om det där du sa om att tåget går in i tunneln och ut i tunneln, in och ut och ut. Så det är det Orient Expressen, vet du. När du hör det där tåglydet när jag snackar om det. Det är sån lite upphissen sån där. Kanske ska det vara glas till damen också. Nej, tack. Har du lust på en liten glas? Nej, tack. Jag dricker inte. Jag mister så lätt kontrollen över mig själv. Det blir sånn at du har lett, altså når du tar det sånn, så blir du veldig jobbig sånn. Ja. Nå prøver vi et liter glass, da. Nå er det varmt her hit. Har du lyst til å ta deg på noe litt grann, så jeg. Det blir veldig varmt på en måte. Det er så mente du med at du sa liksom, jeg gikk inn i inte enn. Hva var det? Ja. Vänta lite. Vänta lite. Så kan vi gå in till mig. Bara du kan vi ha du kan. Jag visar dem broschyren min alltså. Här är jag. Oj, jag är in här. Nej. Shhh! Du måste vänta tills hon har somnat. Vänta hur jag sovner? Ja. Så, Simon? Svärmor, ja. Ja visst, jag glömde det. Ja. Du kom där, där. Du ett litet ögonblick. Ja. Vad var det som du... hos mig som du liksom var som... var som så... Varför frågade du det? Nej, bara för att vad kom det att du gick på? Att det var mig som du tog ut? Och du gick så sexigt. Det är många som har sagt det. Ja. Det är du att händer alltid på karlar som går. Ja, där har du det. Andra köper konfekt och blomster och snackar sig till det. Jag går med till det. Skifte nå. Vi gjør meg klar. Sånn. Kom inn, min elskede. Kom inn, min elskede.
For siste gang så ikke denne kupéen her til vanlig avbenyttelse. Du må jo fatte det at du skal ikke være her. Ja, men jeg har jo kjøpt billetten, jeg også. Jeg har fått køynummer 20. Ja, du har fått køynummer 19, har du ikke det? Jo, visst, men det her fikk jeg beskjed om at det her var i orden, at det skulle være en mann på, det var meg. Vi tar også eller og melder om de to køyene, ikke sant? Kan du ikke elle og melde her? For det er elle og melde her. Det er ikke noe elle meg her og melde meg der. Du skal ikke ta og melde mellom statsbanen. Jeg kan det, vet du. Gi deg et godt tips, jeg vet. Det er det at jeg ville ikke ligget her hvis jeg var deg, altså. Nei, vet du hvorfor? Jeg har så avsindig dårlig kroppslukt. Jeg har så dårlig kroppslukt at om natta for eksempel så må de ta ut levende blomster, for en time med levende blomster og meg så blir blomstene brune. Det er ikke noe farlig når det gjelder meg. Nei. For jeg blir aldri brun. Hva betyr det her? Nei. Du sa jo at du lå ensam. Men han kom på Kongsvinger. Han kom bare inn, og han skulle legge seg opp i det her. Ja, men se til å få ut av dem, da. Jeg tror ikke du at jeg har prøvd det. Jeg har faktisk brukt alle triks på han. Så gå ut med den, så han går igjen. Nei, da, man. Men kjør ut av dem. Kjør ut? Ja, slutt. Se at han skal gå på restaurantvagnet. Det har jeg sagt, men han skulle ikke ha mat han hadde spist før. Og det hele greia. Så jeg har ikke fått... Det går... Ja. Sorry. Ja, da blir det vel inget, da. Men du, litt ned, så... Hva har du fått for dem? Sømpiller. Sømpiller? De der pillene, de sovepillene, er de sterke? En rekke. Har du noen igjen? Ja, ja. Du, da er det altså. Da tar jeg... Da gir jeg han tre, han der inne. Og så, sånn igjen, og så går vi inn til meg. Flytter jeg fra meg? Yes, baby! Skal jeg gå litt i øvrigt? Skynd deg deg! Jeg kommer ned en gang. Kom for bare fra sovebilen. Alt er sånn som skjer når jeg kommer inn, og jeg er god nok nå, ja, men her kan være sammen. Nå behøver jeg ikke å komme her, for jeg kan klare meg selv, for jeg er ikke farlig med meg, nei. Jeg har sittet sånn så mange ganger og netter alene, jeg er på toget. Jeg var veldig brå i sted, altså, jeg var det, for at jeg har nemlig, det er litt inni her, altså, som klikker for meg en gang imellom. Å ja? Ja, visst. Det er samme problem med deg, skjønner jeg. Og så var det at jeg tenkte på at, skal vi ta nå, og så slå en strek over alle gamle skjæremusler, og gå inn og røke en liten fredspipe, jeg mener, altså, ta en liten pils i spisebånd, skal vi gjøre det? Å nei, jeg tror ikke det er så lett i en fart. Nei, jeg tror ikke det er så lett i en fart. Det tror jeg ikke. Det er dårlig gjort, altså. Her kommer jeg, ta imot en fremstrakt hånd og greier, altså. Alt du gjør er liksom bare... Nei, jeg tror ikke det er så lett. Det er surmuling, typisk norsk, det der. Surmula norske, det er typen der. Tilbøy jeg meg, da vil jeg greie, så må jeg ha opplegg på gang, og du vil ikke ta en pils i hodet, og du vil ha den. Og jeg tror det, jeg kan ta det her også. Du, ikke gråt da. Jeg skal gå i restaurantvognen med deg. Hva er fint, da går vi med en gang. Takk, det var den, ja. Fredspiper. Fredspipene, ja. Ja, hvor må du, gamle grabbis? Takk, det. Efter omstendighetene, altså. Jeg har lært mye svensk av TV, gitt. Om jeg har lært svenske? I TV. Det er fint, ha det bra. Fint, det. Kvalitet ned, så går det bra. Sånn. 13,75, da, takk. 13,75? Men jeg kan ikke gi fra meg noe, for jeg har glemt det. Jeg går i pyjamas, nemlig. Ja, men jeg venter så gjerne. Det går bra. Men jeg kan gjøre opp igjen. Han gjør opp han. Så ja. Ja, vi bare drøy drikk. Men her har... Ja, jeg har det. Ja, det går. Oi! Oppsen! Oppsen! Nei, ja, det er helt fint, jeg. Ja, det kan ikke være fint.
spanderer du? Ja, jeg spanderer. Han spanderer. Du, hva er det, han spanderer nemlig, hva er det dyreste smørbrød dere har? Det rekord. Rekord og majones 8,50. Ja, da tar jeg, to sånne. Og så du? Ja. Og så ta med en sånn til meg, du. Så en sånn til, ja. En pilsner og to rekord. Ja, jeg tar en sånn til, ja, også. Hva er det? Jeg mener du den pilsen i korrekt. Skål. Skål, kjent. Skål, skål. Skål, gamle venn. Få den helt. Ja, få den helt. Du, hva er det du driver med sånn til privaten du? Mer som mest? Nei, nå er jeg mer sånn i konfesjonsbransjen. Nå vet du hva jeg enn før. Jeg er sånn, driver ganske hardt livet. Ganske tøft. Ja. Jeg var sånn som da jeg var 14 år, jeg vet du, så fatter sa til meg at du bare forsvinn, sa han. Sa far de det, bare forsvinn? Ja, og hvorfor det om jeg tør spørre, sa jeg til gammelen. Ja, ja. Da ble han flatt. Da ble han flatt, ja. Så sa han, det har ikke du noe med, sa han. Nei, det var jo greit svart. Så da var det bare å begynne for seg selv, da, vet du. Ja. Stå på egne bein og dra ut og... Ja. Da jobbet han sånn, drepte folk. Drepte personligheter og... Man trekker frem senere i livet her, ikke sant? Det er jo sånn som skjer, vet du. Og jeg traff mange på samme huske. Det var veldig mange fine typekrapper som har... Du kjente noe som satte pris på som alt. Ja, sa du noe? Blir du veldig trøtt på toget? Nei, ikke nå. Nå har jeg hyggelig reiseselskap, og da synes jeg er hyggelig å sitte her i stedet for å sitte oppe i den vogna der. Jo da. Så nok om han da, så var det... Ja. Så var jeg vel 23 år, så gikk jeg til sjøss. Da var jeg liksom litt som sånn kellner av på krusfart og den der farten med, vet du, det lærer jeg veldig, det lærer jeg alltid. Og der skal jeg si at det var liv ombord, det var det mye greier. Det er strengt her. Det kan ikke sitte her lengre og sove. Hallå? Hva er det hvordan å se deg da? Ja, se godt. Ja. Du ser godt. Ja, nei, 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 her. Her. Den blir ikke så. Stockholm om 30 minutter. Stockholm om 30 minutter. Stockholm om 30 minutter. Nej, inte heller ner. Nej, nej, nej. Tack för att jag har. Ja, gör det. Nej. Stopp! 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 Stop